Øystein, så ville jeg garantert tatt rimeskillsa hans. Han er helt rå på rim. Det er helt sinnssykt. På Laksfjell så er det garantert smilet hans. Han har et vakkert smil. Jeg er ikke homo, altså, men jeg elsker smilet ditt, Galaxy. Av Henning så er det charmen hans. Han er faktisk charmerende, jeg synes det. Av godeste Jonas her, jeg synes han har en flott personlighet. Og den skulle jeg gjerne hatt.